Har det slått deg, du som ser på nå, hvor heldige vi er, vi som lever akkurat nå? Altså, vi mennesker, vi lever på jorda her i snitt 70-80 år, noen dessverre ikke så lenge. Men på den tida vi lever, så har vi nå fått oppleve, altså jeg da har jo fått oppleve at hjemmedatamaskinen kom. Det er 30 år siden. Jeg har fått oppleve at internett kom. Det er da ja, 15 år siden. Og alt dette her skjer i vår tid. Det er jo litt spesielt å tenke på at vi kunne vært, altså ting er jo tilfeldig, hvorfor er vi her akkurat nå? Vi kunne jo hatt vært her om 5000 år i fremtiden. Ta med oss vår faste makker i dataprat, Einar Holten også. Hei. Hei, hei. Hvordan tror du dataprat hadde vært 5000 år i fremtiden? Godt spørsmål. jeg tror kanskje kvaliteten hadde vært noen hakk vassere enn det er nå. Det ville nok ha blitt. Mm. Kanskje ikke vi hadde vært på en skjerm. Vi hadde kanskje vært noen hologram i en stue eller et eller annet. Ja, eller kanskje vi har vært energi alle sammen, hvem vet. Ja, eller for den del da, altså det kunne jo vært slik at vi var født 5000 år i fortiden. Altså, vi er jo veldig heldige som lever akkurat her og nå. Altså, hva skulle vi gjort da for 5000 år siden, Einar? Da, nei, det kommer ikke på. da hadde vi sittet der med vær og klubbe sånn. Og det var jo ikke så mye utvikling på den klubba heller, så det var liksom, hvis vi skulle hatt et ukentlig program, hvordan hadde det tatt seg ut? Ja, litt vanskelig kanskje, men kanskje vi kunne hatt sending om hva dyr vi felte da. Ja, noe sånt nå. Ja, nei, jeg er i hvert fall veldig glad å leve akkurat nå, og få med alt det som skjer nå, det er utrolig spennende. Og det skjer jo noe, altså i løpet av et år så skjer det enormt mye, og faktisk hver eneste dag, fra dag til dag, så skjer det veldig mye. Og hva skal jeg si, det er jo spesielt og viktig da for oss å ta en liten oppsummering en gang i uka, tror jeg, og stoppe opp litt og se hva som har egentlig skjedd. Og i løpet av da 62 programmer bak oss, så har vi oppsummert ganske mye teknologi. Det har vi absolutt, og om vi har kanskje ikke hatt det her som en del i hobby, så har vi sikkert klart gjort det her hver dag også. Med nye saker og ting, så teknologi er helt sykt akkurat nå. Ja, og vi tar i hvert fall denne oppsummeringen hver mandag fra 9:30 til 10:30 på direkte.tv. Og for de av dere som ser oss direkte da, så har vi alltid denne chatteboksen under videoen som gjør at dere kan være med og påvirke programmet, enten om dere har spørsmål eller kommentere det vi snakker om, sånn at vi kan få enda mer faglig påfyll fra dere som ser på. Og vi skal også da i dette programmet oppsummere litt de viktigste sakene, uten å ligne for mye på nytt på nytt, for de oppsummerer jo også de viktigste sakene, men vi er da fokusert innenfor teknologi. Og vi skal ha riktig nok en litt kortere utgave i dag, Einar, fordi at vi har en gjest med oss i dag mot slutten av programmet. Det er Are Frode Valberg, og det er for øvrig en av våre faste seere, og som også er chatmoderator på chatten vår. Og han spiller da et MMO-spill som heter EVE Online, og vi skal få litt innsikt i EVE Online i dag. Og det kan jo være greit, en liten avbrekk til Battlefield 3 som jeg har det med å prate om, Einar. Ja, vi har kanskje hatt litt veldig mye av det siste halvåret, så det skal vi love å kutte ned på. Ja. Kort innom SOPA i dag også. Det har vært mye ståhei rundt SOPA. Stop Online Piracy Act i uken som gikk.
Og det var jo visse nettsteder, spesielt i USA da, Wikipedia, den, i hvert fall den engelske utgaven, og flere av disse store nettstedene som gikk i svart og protesterte mot SOPA. Ja, det ga jo resultatet til slutt da, så det er noe godt å se. Det var mange, de nettsidene var vel Google, Reddit og Wikipedia, og så flere andre litt mindre sider kanskje. Ja. Så det var, de fikk oppmerksomhet, og det er godt. Ja da. Så enn så lenge, og det, vi nevnte, begynte vel å nevne det mot slutten av sendingen, tror jeg, forrige gang også, så er dette enn så lenge skrinlagt da. Men dette er jo noe som kommer til å komme igjen og igjen. Vi må huske på at vi har, det er store aktører her som har enormt med penger, som ønsker å på en måte selvfølgelig ivareta sine interesser. Og om det går ut over friheten på nett, så er ikke de så opptatt av det, og de påvirker da myndighetene for å få gjennom strengere lovverk rundt opphavsrettighetene blant annet da. Så jeg tror nok at om ikke det heter SOPA neste år, så kommer det, det er nesten som en sånn sånne stormer, vet du, som har navn. Så er det et eller annet nytt navn neste år når det kommer en ny storm rundt dette her, og sånn så kommer det sikkert til å fortsette i tider. Ja, det gjør det helt sikkert, og la oss en greie på Reddit om at det er to andre sånne bills da, som man har som lovforslag da, som kommer fra. Jeg husker ikke navnet på, men det er alltid sånn som dukker opp fra musikkbransjen og filmbransjen og sånn, så... Men det er egentlig bare et nødskrig da, med at de ikke henger med i tiden da, liksom jeg ser det. Så det er litt trist at de ikke ser at de må endre seg fortere enn fortere, og hvis ikke vil de slite ekstremt. Og vi skal vel inn på en sak om det, muligens om vi får tid. Ja, og vi skal jo ikke glemme at dette her er jo aktuelt også i Norge. Da heter det ikke SOPA, men det heter altså... Vi nevnte det vel sist også, endringer i åndsverksloven, tiltak mot ulovlig fildeling og andre krenkelser av opphavsrett med mer på internett. Og jeg spurte på Google Plus om det var noen som kunne tenke seg å komme med en forkortelse av det. Og da var det en John Peter Brekke som foreslo åndsvakt. For det kan du få ut av de bokstavene. Riktig nok mangler en S da, men pizzaen. Så det kunne jo vært et bra navn på det kanskje. Ja, det var ikke dum. Jeg så at i chatten så nevnte han det at de mega-upplevde og ble stoppet i en vek og så godt da. De største fildelingssiden. Så der, eieren der var jo stinnrik da, så nå muffens har vel skjedd der, tenker jeg. Ja, han hadde tjent noen kroner, det er det ingen tvil om. Og også denne hackergruppa Anonymous, som også vel tok ned en periode av amerikanske justisdepartementet og truet vel også FBI. Så her, er det, her går de rett på toppene med en gang. Ja, så jeg så noen saker om det at de hadde sendt det fylt av DDoS, eller DOS-angrep da, mot FBI blant annet og forskjellige andre organisasjoner. Så det var noen saker om at internett hadde våknet til livet. Så aktiviteten økte ekstremt da, dagen etter... Det skjedde etter grann der, så det er helt klart at de har store kilder av Anonymous og nettet generelt. Ja, eller som en som så godt sa det på Twitter, nå har jeg sopa gulvet og rensa pipa. Nok om sopa. Og i neste omgang så heter det som sagt sikkert noe annet, men det er jo i hvert fall noe vi håper vi kan være skånet for i årevis fremover. Vi skal ha en viss frihet. Internett var jo bygd på dette med at det skal være et åpent nettverk tilgjengelig for alle. Og så er det jo så stort at det er både gode ting på nettet og dårlige ting. Og en viss kontroll rundt de dårlige tingene er jeg for, men det må ikke innskrenke friheten for tullerier og skade nettet.
Google Plus har jo også, har jo også en utvikling. Vi så i uken som altså de er jo over 100 oppdateringer nå. Det er jo sånne små ting her og der. Det ser jo omtrent likt ut i dag som det gjorde når det kom, men allikevel så er det noen små finesser som gjør det mer og mer anvendelig da. Ja, jeg synes egentlig Google har vært flink til å helt den overen designet og helse til dem, innenfor de rammer de startet med, så ja. Det er litt godt å se, og jeg håper innen at de ikke prøver seg på en Facebook eller to. Mm. Ja, ulempen med de store oppdateringene er jo at du har mange brukere som vender seg til et grensesnitt, og som opplever det som tungt og veldig omfattende å sette seg inn i noe helt nytt nå. Det blir som å lære seg et helt program fra scratch igjen, og for mange så har man ikke tid av veien til å egentlig sette seg inn i det, og så faller man heller fra. Så det er sikkert utfordringen med å endre for mye av gangen også. Ja, det er det. Nå begynner jo Google å øke ganske godt med antall brukere, så de passerte nylig 90 millioner. Så det er noe flott å se at den øker betraktelig. Jeg tror faktisk at den enda er raskere økende enn det Facebook var. Ja, den har jo hatt en bratt kurve, og du refererer sikkert til Larry Page sin oppsummering. Han la jo frem tallene, vi skal komme tilbake til de. Men han nevner jo da 90 millioner brukere, som du sier, og det er jo da litt debattert etterpå hvorvidt disse 90 millionene faktisk er aktive. For han sa jo noe sånn som at 60% bruker hver dag, eller hva det var. Og hvordan bruker de det? Ja, han sa det vel ikke hver dag heller, men at det var litt upresist da, hvor aktive Google Plus-brukerne faktisk er. Ja, altså jeg tror mye det er grunnen at de ikke kanskje er så aktive det nå. Det er jo Facebook det går i, og ja, de burde kanskje bare vente litt. Det vil øke etter hvert som folk kommer inn, altså jeg er ikke noe sånn bekymret for at Google Plus ikke blir stor da. Det er jo allerede ganske massivt. Men jeg er ganske dårlig til å være inn på Google Plus, så jeg har ikke vært her på ganske lenge. Nei, altså jeg har blitt mer og mer fan av Twitter i det siste, men Google Plus er nok liksom nummer én hos meg nå da, fordi jeg synes det har mye bra ved seg, og det er også selvfølgelig så er det litt jobb med å finne de personene du synes er interessante, men når det er først det jeg har gjort, så føler jeg liksom at det treffer mer i forhold til de interesseområdene jeg har da. Ja, det er sant. Jeg har egentlig alltid likt Twitter da, men i det siste så har jeg begynt å likte det enda mer, spesielt etter jeg endelig fikk det nye designet da. Og det har gjort, det har vært det ganske mye enklere å finne folk du ønsker å føle faktisk. Så jeg vet ikke hvor mange som har fått det nye designet nå, men om du ikke har fått det, så bør du i hvert fall få det. Ja, nye designet på Twitter. På Twitter, ja. Ja. Du har jo hatt det lenge, har du sett? Ja. Nå tenkte jeg på, er det enda et nytt design? Tenkte jeg på det. Ja. Hatt det lenge, skjønner du, Einar. Ja. Men Google Plus, ja, hva var nytt? Det var blant annet at du kan jo editere bilder. Det er jo en liten sånn Photoshop light i Google Plus, så du kan nå legge på tekst. Skrive skrable tekst rett på bildet. Når du da skriver poster og du kjører på med en sånn hashtag for å omtale et emne, så foreslår den da de, når du begynner å skrive, ikke sant, de mest aktuelle emnene, populære emnene som du antagelig ønsker å skrive om, popper opp, så du sparer litt tid på det, og du får liksom passet på også at du skriver riktig hashtag, sånn at du lettere blir indeksert og finner igjen blant andre interesserte. Så jeg også en funksjon hvor du kan da, når du skal skrive en post, så kan du jo da, ikke sant, du kan velge bilde, video og sånne ting, men du kan også spille inn video direkte via da et webkamera og poste en et videoopptak da som du gjør der og da, og sekunder etterpå så ligger det på nettet nesten live. Jeg liker egentlig det at Google har legget en sånn Twitter-funksjon i Google Plus da.
Jeg tror nok kanskje de litt eldre folk begynner å lure litt hvordan internett fungerer av og til, men med alt så her alfakrøller og hashtagene og alt litt forskjellig da, men det er litt godt i hvert fall at det er mer at de ser at det, ting fungerer og de bruker og ikke prøver å finne opp ting på nytt da. Og jeg vil jo ikke, selv om Twitter nok er liksom de som på en måte er kjent for alfakrøll og hashtag, så er det jo ikke Twitter selv, utviklerne av Twitter, som fant på dette her. Det er jo brukerne som fant ut at vi må gjøre det sånn for at det skal bli en viss system i dette her. Twitter hadde jo ikke, altså de bak Twitter hadde jo ikke tenkt på dette her i det hele tatt. Så dermed så kan vi vel trygt bruke funksjonaliteten også hos andre sosiale nettverk. Ja, det er godt å se at liksom alle folk er ganske engasjert når det gjelder sosiale medier og prøver å finne på løsninger og sånn selv. Så utrolig ikke. Nå har Twitter over 200 millioner brukere, ikke? Ja, så det kommer helt sikkert mye mer nytt derifra. De har ganske mye å bygge på. Ja, og jeg synes det blir bare større og større i Norge også. Nå så vi jo at Mette Marit kom på Twitter i uka som gikk, og rett før helgen, tror jeg, og nå har hun 17 000 følgere. Så det er tydeligvis populært å være i kongefamilien og være på Twitter. Og de skal jo kanskje passe seg litt ekstra da, Einar, for hva de skriver. Ja, det er jo helt klart når du er en offisiell person, og du har folk som føler godt med hva du gjør, så må du være litt påpasselig. Det er ikke sånn som de... Ja, hva skal jeg si, det er alle troller på nettet med straks det nå, så er det grining og hyling og alt mulig rart, så den bør være oppmerksom. Og litt morsomt ironisk nok, så retweeta jo Mette Marit den falske kongen, fordi det er jo det er mye falske Twitter-kontor, det har vi jo sett, og den ene har blitt stengt etter den andre. Politiet ble et lignet her i uken som gikk, og Kjell Inge Røkke tidligere her. Men også kongen er Harald Rex, kongen din er på Twitter, og han har også nesten 40, han har flere følgere enn Mette Marit. Og den falske kontoen ble jeg oppmerksom på bare ved å følge Mette Marit, for hun retweetet en melding fra kongen din. Pussy nok. Ja, det ville jeg gjerne enda mer populær, den regner jeg med. Ja, for hun har jo kanskje ikke noen kontroll på hva han skriver, men noe av det er jo faktisk ganske morsomt og underholdende, da. Og så er det litt uskyldig egentlig, sånn at det kan hende kontoen får lov å leve litt rande til, men kan fort også skje ting der. Ja, andre ting, Larry Page, ja. Nå CEO i Google kunne jo da komme med noen tall. Du nevnte hvor mange G+-brukere, og på Android så er det jo i hvert fall en kjempesuksess. Nå 250 millioner Android-telefoner i bruk, og det kommer til 700 000 nye telefoner hver eneste dag. Ja, det er sykt. Jeg husker når tallet der var nede i 100 og 200 000, det er jo bare et par år siden. Ja. Så det øker ganske dramatisk. Ja, det er vanvittig. Og tallene var jo også utrolig bra, synes jeg da. Det var en kjempeomsetning, og det var ikke måte på, men det var tydeligvis ikke så bra som markedet forventet, fordi Google, ja, om ikke stupte, så, eller jo, jeg vil nesten bruke ordet stupte, for de gikk jo ned 8% på børsen. Jeg tror de fortsatte ned litt rann i dag. Så det er... pussy at et selskap som Google skal stupe så mye når de tross alt er større enn Hellas i omsetning. Det skal kanskje ikke så mye til lenger. Nei. Men ja, det er litt merkelig å finne mener der, men det har vel litt med sånne, ja, hva skal jeg si da, sponsorer og alt mulig rart og aksjefolk og sånt, som må liksom at Google må følge markedet og passe på å gjøre sånn. Men jeg tror det vil svinge ganske fort frem og tilbake til greien der, egentlig. Mm.
Vi skal holde oss til Google, fordi de har også noen tall å skilte med når det gjelder YouTube, som jo eies av Google, Einar. Ja, Google slapp nye tall for YouTube da, som da er ganske populær fremdeles, og bare øker som bare det. Mm. Og nå har de uttalt at de, hver dag så er det faktisk 4 milliarder sidevisninger på YouTube da. Og det er jo helt insane. Mm. Så, og det er faktisk økningen da på 25% på 8 måneder. Så det bare øker og øker, og det viser egentlig et godt tegn at folk da er ute etter sånne tjenester. Mm. Og de begynner vel å dukke opp sakte, men sikkert også. Mm. Ja, altså, tenk, altså, 4 milliarder visninger hver dag, det blir så store tall at vi har ikke noe forhold til, liksom, hva snakker vi om å bondbredde her? Hva koster dette her i kroner og øre? Bondbredde er jo liksom en kostnadsdriver på internett, og selv i lille direkte TV så har vi bondbredde kostnader i forhold til videoen vi sender og så videre, fordi den er reklamefri. Vi kunne valgt å bruke, eller vi har jo en sånn backup-løsning da fra Justin, men vi kunne kjørt bare Justin eller Ustream eller noe sånt nå, og da er det da en liten reklamesnutt som finansierer det. Men på hovedstrømmen vår, som for øvrig er en 720p-strøm, altså 1280 ganger 720 piksler som vi sender, så er det da helt uten reklame, fordi vi ønsker å ha det reklamefritt, og vi ønsker å kun fokusere på innholdet, teknologi, og ikke bry oss med denne reklamen, som er et forstyrrende element for mange. Men hadde vi hatt 4 milliarder visninger hver dag, så hadde vi nok slitet litt med å kunne dekke inn det uten reklame. Ja, da har vi nok måttet krype til korset der, ja. Så, lenge for det, skal jeg si det. Ja, lenge for det. Men igjen da, og på YouTube da, det blir jo lastet opp faktisk 60 timer i minuttet med en ny video. Mm. Så du kan tenke deg lagringen med dette greiene der da. Hvis det er ukomprimert, så er det sikkert, ja, vet du, så er det 60 giga kanskje med video hvert minutt. Mhm. Ja, og med de harddiskprisene som er nå om dagen, så skal det godt gjøres å gå i pluss. Ja, det er sant. De begynner heldigvis å stabilisere seg nå, så nå begynner de å se ganske grei ut. Mm. Men jeg regner med at YouTube har noen form for dedupliseringsløsninger. Mm. Det er litt teit at de lagrer ting dobbelt opp og sånt der. Så. Mm. Federico her skriver på chatten her, det blir behandlet 60 timer per minutt. Jeg vet ikke om det var det du sa, eller om det ble noe uklart der. Ja, så er det feil kanskje. Men det er i hvert fall mye data, mye båndbredde, det er det ingen tvil om. Og nå er jo Google litt stille når det gjelder, eller stille rundt dette med infrastrukturen deres. Hva skal til for å drive så mye video og ikke minst søkemotoren Google og Google Plus, og det har jo Google aldri gått ut med, men det har jo vært mange spekulasjoner, og det virker som mange tall peker mot rundt en million servere som drifter dette her, og det er klart en god del av serverne og båndbredden går med til YouTube, og hvor Google søk blir nok pent i forhold. Mhm. Altså, de tjener jo ikke så mye på YouTube heller da. Nei. De visste jo informasjonen i den saken da, var at det bare er ganske liten prosent at det er reklamefinansiert da. Mm. Det var 3 milliarder videoer i uka viser reklame da, ifølge Google, så det er ganske lite da. Jeg vil jo tippe det er mange, mange, mange ganger mer visninger på en uke enn 3 milliarder, så... Det er ganske dårlig i sånn sett da, med tanke på, ja, hva skal jeg si da, mot andre aktører som kanskje vil prøve seg på YouTube da. Mm. Men det viser kanskje også at det bruker generert innhold da, uten reklame, det som det ting går etter. Mm. Og det er jo mange konkurrenter, men det er jo veldig få som er synlige da, i hvert fall i forhold til YouTube sin størrelse. Jeg heller jo veldig imot, og den videotjenesten som vi bruker på opptakene våre er jo blant annet Vimeo,
som viser seg å være en veldig stabil tjeneste. Det virker som de har råtass-servere, fordi der kan du se HD-innhold i veldig fin kvalitet, uten at det er noe hopping og hacking, og det har gjerne vært et problem på YouTube, selv om kanskje YouTube har blitt litt bedre i det siste. Ja, YouTube har heldigvis rettet seg litt rann, men de slet en god del for et års tid siden. Ja. Da var det vanskelig å få, for, i hvert fall for meg da, å få 1080p-videoer til å gå helt knikkfritt. Mm. Så de har helt klart investert i mer infrastruktur der. Mm. Apple hadde en pressekonferanse i uken som gikk. Var det på torsdag, tror jeg? Jeg tror det var det. Ja, tror jeg. Og Apple ønsker jo å komme seg inn i skolene da, med sine verktøy, og de har jo da fokus på utdanning, og ønsker jo at iPaden skal erstatte skolesekken, det vil si at du har bare iPaden med deg under armen, og det, på iPaden så har du alle bøkene dine og alt verktøyet som du trenger i skoledagen da. Og det ble jo da annonsert et par nye ting fra Apple på torsdag i den forbindelse. Textbooks with iPad 2. Kan vi si litt om hva det er? Eller har du fått det med deg forresten, Einar? Nei, jeg har ikke sett så mye på den tingen faktisk. Nei, det er jo da i hvert fall på en måte... De ønsker å ha et verktøy for å vise bøker på en måte som gjør det egentlig bedre enn å lese en ordentlig bok da, som du holder i hånden. Ofte har jo det vært for mange mye lettere å lese i en faktisk bok, fordi at du kan skrable på den og markere med gule highlighter og liksom sånne ting, da, mens det har vært litt mer knotete på de elektroniske hjelpemidlene. Men textbooks med iBooks 2 da, som Apple slipper nå, det er da på en måte en ny måte å presentere bøker på, hvor du da har innholdet, hvor du kan se det både sånn i widescreen, hvor du har litt mer av disse grafiske elementene og videoelementene og sånne litt mer synlige. Eller du kan holde den mer sånn rett opp og ned som et ark, og da er det mer teksten, sånn at det blir mer tradisjonell lesing som kommer i fokus da. Ja, det er ganske stilig greier da. Det er helt klart noe at de er inne på noe der, altså når det gjelder undervisning og sånn. Mm. For Apple er faktisk ganske sterk innen blant studenter da, og sånn. Så det er liksom, selv om det kanskje er mer en trend, så er det mye bra sånn, Apple har blant elever sånn, med verktøy og slik da. Mm. Og så de bøkene her vil jo, planen er jo å komme inn i skolen og satse på det der da. Mm. For det er jo flere prosjekter hvor man tester ut dette her, og til og med i norske skoler, faktisk i, jeg tror det er en klasse på Sandefjord videregående skole, rett borti gata her hos meg, hvor hele klassen har fått en iPad, hvor de tester ut hvordan det er å bruke det i skoledagen. Og da er det viktig for Apple selvfølgelig å ha verktøy som gjør at det er brukervennlig først og fremst, og også at man på en måte har med seg forlagene her da, i forhold til content, for det er jo innholdet som er det viktige i forhold til lærebøker og sånne ting. Mm. Og selv om det kanskje er ganske dyr i sånn grunninvestering, da, så er det, tror jeg nesten de kunne klart å få det billigere med tanke på hvis du skal på videregående, sant, skulle du kjøpe bøker, og det er vanskelig å få en enkel bok under 500 kroner, egentlig. Mm. Det er sjeldent i så fall. En ny her, da. Så en iPad til 3,5 eller noe sånt, er det mulig skolen får tilbud på det. Så er det ganske mye mindre enn å kjøpe bøker til kanskje 5-10 000 kroner. Mm. Ja, helt klart. Og de hadde jo fått noe sånn som 90% av disse læremiddelforlagene og innenfor skole i Amerika med seg da, eller i USA i hvert fall. Jeg skal ikke ta hele Amerika under samme kam, men i hvert fall så har de gjort et godt stykke arbeid i USA, og disse avtalene kommer sikkert til å forplante seg rundt om i verden etter hvert som dette lanseres ordentlig da.
Ja, jeg tror det er absolutt noe mange forlag er interessert i. Jeg ser ikke noen grunn til at de ikke vil satse. For bøker er faktisk litt på vei ut når det gjelder blant studenter, så det er kanskje på tide at de begynner å satse på det. Et annet produkt som også ble avslørt på pressekonferansen nå, det var jo dette med det de kaller for iTunes U-app, som er rett og slett et verktøy da, hvor lærerne selv kan lage slags kurs, bøker, og i forhold til forskjellige opplæringsbehov da. Og selvfølgelig så er jo fordelen også at man kan ha mulighet selv etter at på en måte verket og dette her kan jo da selges via iTunes, ikke sant? Og selv etter at det er sluppet, så kan da forfatteren underveis oppdatere innholdet, slik at du har up-to-date informasjon. Så det er liksom den tradisjonelle med mange lærebøker i dag, at i hvert fall innenfor visse fag, at en del av informasjonen gjelder ikke lenger. Det er liksom gammel informasjon fordi lærebøkene er for gamle. Ja, det er absolutt en ny vinning der også. Og samme er med trykkerikostnadene, og hvis du trykker en feil, så må du trykke 10 000 eksemplarer om igjen, liksom. Så det er ganske mye mindre risiko, og du kommer faktisk ut til et større publikum også. Ja. Så det var i hvert fall det som var i hovedsak det som var budskapet til Apple på torsdag, og for de som ventet på andre spennende ting. Apple er jo så hemmelighetsfull alltid når det gjelder disse eventene. Men det var vel flere som kanskje hadde fått nyss om at det handlet om apps eller noe for utdanningen da nå på torsdag. Også for de store nyhetene som kanskje en ny iPad eller en ny iPhone venter enda litt til da. Ja, Fredrico Chetne nevner at Apple har en app som du kan legge dine egne bøker ut på Apple sine OS da, og App Store. Så det er litt stilig. Ja, jeg vet ikke om det er enda en app, eller om det er en del av denne U-appen, som Det jeg kan godt nevnte. hende. For det er antagelig så vil du ha muligheten til å selvfølgelig legge det ut gratis, men også ha en fee på boken, og så skal selvfølgelig Apple ha sine prosenter. Er det 30% tror jeg, eller noe sånt nå? Jeg tror det er noe rundt der. Ja, da er det noe mer, er det noe vi har glemt da når det gjelder Apple sin pressekonferanse? Nei, ikke som jeg kjenner på i hvert fall. Da sier vi det er bra. Det er jo lett for oss å bringe veldig mye av det som skjer i utlandet, så skal vi ikke glemme at det skjer jo innimellom ting og tang i Norge også. Og foruten at Twitter blir mer og mer populært blant både kjendiser i Norge og ikke-kjendiser, så er det også andre ting som skjer. Vi har jo nevnt visse ting tidligere også, men jeg håper også, Einar, at vi får enda mer fokus på det som skjer i Norge. Vi er et lite land, og vi har jo spesielt i en setting som oss her i Dataprat, så er det ypperlig anledning for oss å kunne fremme det som skjer i Norge, som er mye bra. Og vi tar gjerne også en prat med kloke hoder bak disse prosjektene, fordi jeg tror det hadde vært veldig morsomt å gjort. Og hvis det er noen som har tips, enten om de har hørt om en nettside eller et produkt innenfor teknologiens verden som er verdt å nevne, så tar vi gjerne imot tips, enten da på chatboksen i direktesendingene våre, eller som en e-post for eksempel, dataprat@direkte.tv. For dere som hører sendingene våre i opptak, eller ser oss i opptak, så tar vi gjerne imot det. I alle fall, det jeg skal frem til i dag, det er et nytt nettsted fra, ja, det er jo da DSB som står bak dette her. Det er da Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap. Kriseinfo.no heter det nettstedet.
Og sånn ser siden ut. Den er altså rykende fersk, og den er laget som et slags verktøy, da, informasjon og formidling fra myndighetene til deg og meg, som handler om alt som skjer av kriser, ja, både før kriser, under kriser og etter kriser. Og her kan man da, her er det jo da ganske oversiktlig lagt opp forskjellige kriser, da, som har både med vær og natur å gjøre. Kriser i utlandet, brann, eksplosjoner, terror, utslipp, forurensning, transport, helse, smitte, sykdom, og ikke IKT, strøm og tele. Her står det altså mye informasjon, og jeg ville tro, sånn som jeg oppfattet dette nettstedet, så er det da et nettsted å besøke hvis kriser skulle oppstå, da, hvor det er mye nyttig informasjon til befolkningen. Ja, jeg synes det er ganske flott at de har laget en sånn side der folk kan samle seg og finne info de skal ha. I stedet for å ringe til UD og havne i kø i mange timer og sånn. Jeg vet faktisk ikke om UD har noe spesielt sånn krisesentrert nettsted, egentlig. Nei, altså, for det er vel det jeg tenker på, at det mangler vel kanskje ikke på norske eller, sider fra myndighetene. Det er veldig mye sider. Hvis man går inn på norge.no, regjeringen.no, stortinget.no, så er det veldig mye linker til veldig mye, og kommunenes hjemmesider selvfølgelig. Så er det veldig mye informasjon og linker, men det er liksom ikke ens. Altså, du har jo Norge.no som prøver å samle dette her, men allikevel, så hvis det oppstår en krise, så vet jeg ikke om man hadde husket på kriseinfo.no. Nei, det er sant det, men det er liksom bare å få det ut der, da. Og det er mye bedre å ha et sånt nettsted som er mer laget som en enkel informasjonsportal, i stedet for så er det, ja, tørre kommunesiden og nettstaden her ellers i Norge, sånn, blant staten og sånn. Det er liksom for mye informasjon, og her er ganske mye forenklet ting og gjort det mer oversiktlig. Så du har mer tid til å finne det du skal, i stedet for å begynne å lete opp og ned hvor du skal hen, og komme kanskje til feil plass og sånt der. Ja, det mangler jo ikke på initiativ i hvert fall, og forhåpentligvis så blir det etablert for den norske befolkning, disse sidene. De er jo også på Twitter, som for øvrig en del departementer og så videre er etter hvert. Jeg så at Twitter-kontoen deres hadde noe sånt som 400 følgere. Så det er jo et stykke fram til Mette Marit, da, som har fått 17.000 på samme tid. Ja, altså Norge er jo ikke kanskje det største sånn kriselandet heller, da. Så vi heldigvis. Ja, heldigvis. Det sier kanskje litt om hvor godt vi har, da, at vi heller følger Mette Marit enn kriseinfo. Ja, sant nok. Så det er jo stort sett bare en storm om høsten, og så litt snø her og der og sånn. Så det er sjeldent at det er noe massivt, da. Selvfølgelig unikt greien i juli, da, men... Så det er godt i hvert fall at de begynner å få øynene opp for det her staten og Norge generelt. Absolutt. Vi skal snart snakke om EVE Online, men vi rekker en håper å si nyhet, ja, men det er vel kanskje mer tidens tann i forhold til at verden går fremover, og visse tilkoblingsstandarder går over i historiebøkene. Ja, nå begynner jo så her gamle kablene våre å dra litt på året, da, med Vega og DVI. Og nå begynner da Intel og AMD å, ja, sky dem vekk, og skal nå begynne å fjerne dem fra de nye chipsetene sine, da, i året fremover. Så VGA er vel fra 86, og DVI er fra 99, så de er relativt gamle. Og at VGA lever inn, og det er egentlig ganske sykt, da. Men den henger igjen. Ja, DVI trodde jeg kanskje skulle vare enda lenger, men nå er det jo da HDMI som tar over det her, da. Ja, det er primært HDMI og også da DisplayPort, da, som da vil ta over. Begge er jo digitale kabler, og
HDMI er mest ment for multimedia og sånn, mens DisplayPort er mest sånn, ja, PC-sentrikt da. Ja, for på HDMI da, som er også velkjent i elektronikkbransjen, TV-er og så videre, der går jo bilde og lyd i samme kabel. På DisplayPort, er det lyd der, eller er det kun bilde kanskje? Den er bare bildet, ja. Så det er egentlig den eneste forskjellen. Så i løpet innen 2015 så må vi i hvert fall si HDTV, VGA og DVI. Så da må være det kanskje noen bytte ut sine prosjektorer etter hvert, hvis de har noen gamle. Ja. MMO-spillet fra verdensrommet EVE Online, det kom i 2003 og spilles nå, 9 år senere, av over 40.000 samtidige spillere til enhver tid. Og hvordan ser det ut? Se på denne videoen her, som kommer nå. We built something great. We weren't gonna let them destroy it. Not without a fight. I remember we set a trap. Battleships on the outposts. Tacklers get points on anything that moves. All we had to do was hold them up and let the big guns do the killing. We had no idea what was coming. Fleet hostiles inbound. All ships break off and align to planet 5. It was an ambush. They hit us from long range. It's like going into a gunfight with a knife. It's a helpless feeling, watching your friends get shot up. But the fleet commander, he kept it together. They were counting on me to fly through 200 clicks of space directly into a wall of gunfire. My hands were shaking. I didn't think I was gonna make it. But there I was, flying through the whole pack of them. You made it! Go, go, go! Axis and fleet comms, warp to zero. All ships go now! Fleet, order targets by range. Let's go to work. From up close, our weapons tore them to shreds. They had it coming. And we weren't gonna let up. All ships, you are weapons free. Kill them all. We held our ground. We still are, to this day. Scepters, that was one hell of a run. Great job. I don't know how to explain this, but I'm telling you, it was so real. I was there. I'm telling you, I was there. Ja, det var EVE Online det. Det er jo flere, dette har jo hatt en evolusjon ettersom jeg forstår, fordi at det her kommer jo stadig nye pakker her som holder på publikummet sitt og fansen, og som tilbyr da forskjellige pakker som holder liv i dette. Det er mange folk, du har spilt det litt selv også, Einar. Ja, jeg tror faktisk jeg spilte i mellom 2003-2004, så når det var ganske nytt. Så jeg spilte vel en måneds tid, tenkte jeg, før jeg ga opp. Ja, før du ga opp, ja. Ja, det ble litt... Ja, det ble litt langdrygt for meg, i hvert fall i starten. Og jeg var ikke egentlig så mye inn i MMO på den tiden heller. Da. Så det har egentlig kommet mer i ettertid, sånn sett. Akkurat. Ja, vi skal ta imot en gjest da, som er en av våre faste seere som ser på Direkte TV og Dataprat, som også da kan fortelle oss mer om EVE Online. Og velkommen til deg, Are Frode. Jo, takk skal du ha. Hyggelig å ha deg med. Jo, det går fint da. Ja.
Ja, jeg presenterte deg litt også i starten av sendingen, da, men du er jo da blitt litt med på laget her. Du er med på chatten fast og så videre da, og ser, følger med på sendingene våre og gir oss innspill. En typisk seer som vi setter stor pris på å ha. Jo, takk skal du ha. Og så har vi da hacka oss inn på PC-en din, Are Frode, sånn at vi har også muligheten da til å se på din PC-skjerm via systemet her da. Og her så er vi da rett inne i spillet, etter det jeg kan forstå her. Ja, nå kan du si det at nå er vi to stykker her, og... Og vi skal vise deg en mission som vi skal bruke, og dette er level 3 mission. Mhm. Og så da kan vi bare fly til pakken vi skal til. Ja, for nå er du online, og i systemet her så er det altså tusenvis av folk online nå. Ja, det siste jeg så nå, så var vi ca. 45.000 pålogget. Mm. Og hva er det for et skip vi ser i bildet her nå? Dette er Navy Issue Armageddon. Mm-hmm. Og det er nest dyreste skipet. Du får Tech2-versjonen ut av den, som er enda dyrere. Og, hva skal jeg si, han er best på sin måte. Ja, og bare for å spole litt tilbake her da, denne pakken vi ser på, vi så jo en video først og fremst, og det var da en... Den forrige pakken. Ja, det var den forrige pakken, ja, så det må vi passe på å si, og den pakken som gjelder nå, den heter... Krubile, ja. Mhm. Og det er nå i morgen så kommer det ut en patch som vil ha en versjon 1.1. Det er akkurat nå som vi er på 1.0.5. Mm. Det har ikke gått lenger opp, nei. Nei. vi har hatt 7 pakker før, eller 6 pakker før dette, så har det alltid vært 1.01 og videre oppover til 0.05 i alle andre patcher også, så dette er den største patchen til nå. Mm-hmm. Og du ser nå, vi holder på og så skal ta ut alle disse her røde punktene, alle disse her røde som er merket med kryss. Ja, det er da alle fiendene og sånn i spillet. Det er fiendene, og dette kalles vi for PvE. Det er player versus enemy. Og hva, mister du eiendom her, eller under disse krigene? Hva skjer? Er det her du ranker opp i systemet og får penger og så videre, eller? Du får penger, og så får du noe som heter loyalty points. Det er da noe som du kan kjøpe ting for senere tid. I den, nå spiller vi for en rase som heter Kaldari. Og... det er 4 raser i dette spillet. Du har, som jeg sa, nevnte, Kadari, så har du Galanta, og så har du Min Mann Tar, og så har du Amar. Og etter det som jeg har, det er Amar, som er rasen min. Og min karakter heter da President Kelly. Og kompisen min som du ser på chatten, som heter Snikebite, han er faktisk da dansk, så vi har dansk seer med oss. Oi, så det er du. Og han har klart å få med oss både på spillet og på chatten. Så bra. Hello Denmark! Ja, vi har jo noe vi sier her i Norge, det er deilig å være norsk i Danmark.
Riktig. Ja. Bra. Du, vi snakket om penger og sånne ting, for det er jo ikke akkurat norske kroner i spillet her. Det er et eget valutasystem. Egen valør, ja. Det kalles for ISK. I vår sammenheng så vil ISK stå for egentlig islandske kroner, hvis det vil ta litt humoristisk sans på det. Ja, hvorfor det? Er det utviklerne som kommer derfra? CCP er da grunnen i dette MMO-spillet som har et stort hovedkonsern som ligger på Island, og som har fordelt seg i verden rundt med forskjellige grafikk. De som lager grafikken, de som lager skipene, alt er teknisk, og det er da 3D omtrent alt sammen som du ser på skjermen. Og hvis du ser bare på skipet mitt, så er det flott design. Jeg har flere forskjellige typer skip. Og så kan du se grafikken rundt skipet. Det er utrolig bra. Ja, for det er jo et 9 år gammelt spill, men denne grafikken vi ser nå er vel betydelig opppusset de senere år da, i de siste pakkene. Stemmer det. Og som jeg sa, i morgen så kommer det en ny patch som heter 1.1. Og der kommer det til å bli... Det som du ikke kan se, det ser du ikke. Det er bare en maintenance i cluster. I spillet så gjør det sånn at vi får bedre grafikk, bedre hastighet på spillet som da ligger i serveren på Island. Og vi kan spille det kjappere, og utstyrene på skipene faktisk begynner å bli bedre og bedre etter hvert. Og det er 2 versjoner utav våpensystemer, det er Tech 1 og Tech 2. Tech 2 er det beste. Tech 1 er for de som har mindre skill points, som ikke har så høy skill points, kan bruke det skipet uten å bli ødelagt. Hva som blir nytt med den nye patchen da? Ikke noe spesielt? Den nye patchen er blant annet personal POS, det er sånn for det er sånn hvor vi kan lage ting, vi kan produsere, vi kan lage opp, vi kan research og produsere, som jeg sa, produsere ting til utstyr, lage skip. Tech 2-skip som har i forskjellige divisjoner, og det som er her, hvis du ser opp i venstre hjørne, så har vi nå sett 07, det er det high-sec-systemet vi er i, og under, altså 04 og nedover, det er da low-sec, det er da der piratene stort sett ligger og gjemmer seg, og tar de som kommer fra high-sec, og blir poddet og alt det der. Jeg har blitt poddet et par ganger i low-sec, mistet en 3-4 skip, og det koster jo peng. Jeg tror Einar har mistet en skip for 10-millionersklassen, kanskje? Ja, stemmer det. Når jeg prøvde det, så fikk jeg sponset et skip da, til 7-8 millioner. Og så ble vi plutselig i krig med et annet selskap da. Og da når jeg står og miner for meg selv og passer mitt eget oppdrag, så blir jo smelt langt tilbake i tid. Så da mister jeg alt. Så det kan fort endre seg. Ja, men det som er det beste du gjør når du spiller dette spillet, er noe som heter insurance. Du kan... en form for hva skal du si, insurance
som du trenger for å sikre deg inntekt igjen ifra skipet blir eksplodert. Det er en del av programmet som gjør, automatisk gjør sånn at du får penger for skipet som du mistet, pluss at du får ekstra penger for fra SCC, som er da en insurance company som ligger i spillet. En ting jeg kom til å tenke på, Are Frode, er jo dette med når det kommer nye pakker, for jeg forstår det som alle er koblet i samme verden her. Og når du da får en ny pakke som folk må kjøpe, hvordan er det da? Er de da skilt ut i en egen verden, eller spiller de da med de andre, bare at de har andre elementer å forholde seg til? Altså, når vi har noe som heter Downtown, den går fra halvtime til en time midt på dagen, som er maskinen nede. Vedlikehold, ja. Vedlikehold. Mm. Og når maskinen er der, så oppdaterer de både klusteret, prosessoren i systemet, oppdaterer de grafikken, de oppdaterer egentlig det meste i spillet. Pluss, når du får en ny patch, så kan den variere fra 5 GB opp til, det har vi forskjellig om det er PC, Mac eller Linux. Men Linux har det siste vært problemet å bruke i EVE. Ja, okay. Så Mac'en er vel rundt en 10-11 GB download når de etter hvert patch som kommer. Og så kan det hende det at i år så skal det være mulig å gå inn i stasjonen og besøke andre personer i den stasjonen du er på. Mm. Og det har vi ventet på lenge egentlig. Etter vi fikk Captain's Quarter da i fjor, om det var før sommer, det husker jeg ikke helt, men det var i hvert fall i fjor. Vi trenger selvfølgelig mer lukrative spillere på veien. Hvis det er noen som er interessert, så har vi noe som heter for 14 dager trial-konto, som de laster ned gratis. Og hvis de er interessert i dette spillet, så kan de for å videreutvikle sin konto, så må de kjøpe mer time. Mm. Et sånn månedlig abonnement, rett og slett. Men koster det noe utover det? Er det ting, kan du kjøpe, liksom putte inn noen penger for å kjøpe, hold på å si, et romskip eller noe utover det? Eller er det kun den månedsavgiften som skal til? Du har flere muligheter nå etter hvert. Du har på eveonline.com, der har du, hvis du kan vise det. Det skal vi prøve å få opp her. Ja, bare fortell du. Og der er det noe som heter EVE Account. Inne på EVE Account, der kan du faktisk kjøpe månedstid, 3 måneders tid, 6 måneders tid, eller et helt år. Mm. Og hvis du, hvis du ser på det bildet der, så du holder på, ja, litt lenger ned. Ja, server graph. Er det den du tenkte på, kanskje? Ja, server graph. Nå kan du se hvor mange som er pålogget per nå. Mm. Akkurat nå. Så er den over 40.000. Ja, 41.514 for de som ikke ser det så godt. Og, ja. Så er det en liten dipp i 11-tida, men det er sikkert server ved likeholde. Det er, også, det er på dagtid. Nettopp. Mm. Så hvis du viser opp på siden til venstre,
nu. Mm. Og så skal det stå Eve account. Ja, jeg blind muligens, men... Jeg skal litt lenger ned hvis du... Account management, ja. Ja. Mm. Mm. Ja. Der inne så kan du faktisk stå... hvis du ser det, så kan du gå inn og så... når du har kjøpt den, eller lastet ned den 14-dagers accounten, mm. så må du bruke det som du har brukt som brukernavn. Så står det, kan du bruke den, og så skrive inn passordet. Der inne kan du kjøpe egentlig hele systemet. Mm. Og da får du lov til å videreutvikle deg. Det som ikke du, det som du bruker på trial account, med skill points, det er mange bøker som står kun... altså kan ikke brukes på trial account, og det er faktisk de bøkene som du er nødt til å ha for at du skal få tingen til gang. Akkurat. Så det er mye å sette seg inn i, som jeg sa og skrev til deg, det var det at i EVE så er det 1000 bin. Mm. Så det er en, det er, hvis du setter EVE i bøk, i bokform, så er det over 1000 bin. Over 1000 sider. Mm. Så det er veldig mye å holde seg til gang, ja. Men da kan jo nesten vise den siste biten av også... Ja, jeg tenkte kanskje vi kunne, fordi vi ser jo på denne siden her at de reklamerer Dam Crucible som kommer nå i morgen, så jeg tenkte kanskje vi kunne avslutte med den Are Frode, i og med at tiden nå ja, renner litt fra oss, men helt til slutt da, hvordan er dette med er EVE Online en typisk mannesport, eller er det noen kvinnelige spillere med her også? Det er faktisk utrolig nok, så er det litt over 12% som er kvinner i EVE. Mm-hmm. Det er ganske brukbart. Men de trenger flere folk. Mm. Og når vi snakket sammen før her, så nevnte du også at du hadde en dame fra Amerika, var det vel, som var godt over 50 år, som satt og spilte dette her. Stemmer det. Mm. Det er jo litt artig da, i den aldersgruppa å ha de med i et sånt type spill. Ja, det går ifra, altså aldersgruppen er stort sett ifra 12 til 50-60 årene. Mm. Så jeg er imponert at det er hvor mange folk av den aldersgruppen som er pålogget. Og så er det flere tidszoner også å drive på og huske hvor tid hvilken som var på når og alt det der renner der. Mm. Mm. Så hvis du ser nå er det siste kjipet vi holder på med, hvis du får det opp. Mm. Da er det meg og kompisen min Simon Redneck, som er da Snakebite, på chatten. Og vi skal prøve å få den siste tullballen på... Ta den ut den siste enemyen ut før at mission er komplett. Mm. Det får ikke vi sett nå allikevel. Men vi får håpe at du klarer det da, at ikke du mister et sånn dyrt romskip bare på grunn av at du er med i sendingen her nå. Neida, jeg har fullt kontroll her. Ja, det er bra. Bra, altså spillet er jo så omfattende at vi rekker ikke å gå veldig i dybden her. Jeg vet det er mye mer enn kunne sagt om spillet, men kanskje det har vært med på å få noe interesse rundt spillet, i hvert fall i det lille vi har vist her nå i dataprat. Så, jo, det hadde vært morsomt å få andre med og se om Einar kommer tilbake igjen. Jeg har account til han hvis han vil bruke det, og
til rådighet, og vi trenger flere spillere på dette her. Så hvis du er interessert, så kan du bare gi meg et ord, så kan du få være med en tid og to og fortsette. Nei, for så. Mm. Ja, og andre som måtte være interessert og liksom ha spørsmål, så kan de jo stille de til deg, eller via oss da, så kan vi formidle det videre til deg, Are Frode. Ja, og de som vil prøve å spille dette spillet når de er inne, kan finne meg på chat nå, så jeg har min karakter heter President Kelly. Mm. De kan bare søke meg opp inne på EVE-spillet, så kan de kontakte meg der, og så kan vi fikse og ordne det de trenger. Da ser det ut som du har klart å rekruttere noen allerede på chatten her, som sier de i hvert fall skal prøve det. Mm. Jeg ser Federico skal prøve det. Ja, det er bra. Og og Doffen 12, det er en familiemedlem. Mm. Og han prøver å komme seg tilbake igjen og ordne sine kontakter. Vi har kanskje en ny PC for han får tak i. Mm. Og som jeg sier, at EVE er stort. Hvis du skal bruke lengre tid på EVE, så jeg tror både flere sendinger har hatt problemer i løpet av dette året. Ja, ikke sant? Det tviler jeg ikke på, faktisk. Det tror jeg nok. Bra. Som jeg kan reklamere, i år, etter det siste nye, så kommer det en patch som gjør sånn at du kan vandre inne på romstasjonen og besøke, du kan kjøpe og selge ting. Mm. Og det er det vi venter på i år. Mm. Og så kommer det en ny stor patch senere i høst, forhåpentligvis, som da forandrer navnet igjen. Ja. Og CCP, hadde ikke vært for CCP, så hadde ikke Island gått som de har gått etter finanskrisen. Mm. Nei, med så mange betalende spillere til enhver tid, altså når det er noen av 40.000 som er pålogget til enhver tid, så er det ganske mange flere betalende. Og det er nok en god inntektskilde for dette islandske firmaet da. Mm. Yes, da kan jeg bare si at det som er pålogget hver dag er over 40.000. Mm. Men de som har kjøpt account i dette EVE-spillet, så legger vi faktisk på over en halv million. Mm. Helt sikkert. Vel, så det er folk som har prøvd og ikke hatt tida på grunn av andre ting, for eksempel virkelighetslivet og sånne ting. Mm. Så tror jeg faktisk dette, hvis du sier en halv million, det er da mer eller mindre ikke langt ifra sannheten, som jeg har account liggende, så ikke de bruker, og personer som jeg anbefaler alle andre til å prøve dette spillet, og det koster ikke å prøve i hvert fall, så. Det koster ikke å prøve. Nei, også er det kostet ingenting de 14 første dagene på trial-account, og så at de fleste vil jo prøve dette, og hvis de ser ut som dette vil klare seg, så kan vi anbefale andre ting i EVE og hjelpe dem med det, og de skal få full forståelse hva det egentlig dreier seg om og sånne ting, men dette her er bare en brøkdel av det som vi skal hjelpe andre til. Bra. Da rekker vi nok dessverre ikke mer nå, Are Frode, men i alle fall tusen takk for at du stiller opp og at du ga oss litt innblikk i dette MMO-spillet som nok er veldig forskjellig fra FPS-verden som jeg er inne i da. Ja. Yeah. En helt annen sjanger som er tydeligvis veldig, veldig populær. Så hjertelig takk for praten, Are Frode.
Så snakkes vi kanskje i et senere program. Det gjør vi helt sikkert, og Einar, vi tar praten etterpå. Det kan vi gjøre. Supert. Ha det bra da. Ha det. Ha det. Ja, det var bra. Og vi skal jo da avslutningsvis også, selv om vi er veldig på overtid her, men pyttsann, så skal vi avslutte med da Crucible, som kommer i morgen, sikkert til glede for mange EVE Online-spillere. Yes. Og med det da, så er sendingen vår over på overtid, men det gjør da ingenting. Men i alle fall takk til deg også, Einar. Ja da. Så er vi tilbake på mandag igjen med program nummer 64. Men for nå så takker vi rett og slett for oss, og så ser vi da på Crucible. Yes, ha det bra. Ha det, ha det. Ja, det er litt violence warning først her.